Ja, nå som jeg har gått gjennom prosessen av glassblåsning, så ser jeg at det er veldig stor variasjon å finne. Det finnes ølglass, det finnes vinglass, det finnes sånn... Velkommen til Brettspill med takglass. Det har ingenting med glass å gjøre, men i dag så er temaet glass allikevel. Det er fordi spillet handler om glass. Litt i alle fall. Spillet heter Murano, og Murano er da kjent for veldig mange glassblåsefabrikker. Og det er det spillet skal altså dreie seg litt om, men det skal også være om gondoler og poeng. Så, Murano ifra Mayfair Games, vi sjekker det ut, og så etterpå så forteller jeg deg hva jeg synes du spiller, og hvem det kan passe for. Hello! På esker så vil du se det er gondoler, og det har litt med spillet å gjøre også. For rundt på brettet så er det vann, og så er det små kanaler inn mellom disse øyene, som du kan da seile gondoler med. Og disse gondolene her, de bestemmer deg hva du kan gjøre for noe. Til å begynne med så er brettet selvfølgelig ganske flatt og kjedelig, men etter hvert så vil du fylle på med butikker, glassblåseverk og kunder, og rike bygg eller funksjonelle bygg. Og det er det spillet på en måte dreier seg om, det er å ikke bare bygge bygninger, men å bygge dem på riktig plass. For poengsystemet her er ganske spesielt. Du skårer veldig lite poeng underveis, men i slutten av spillet så skårer du poeng utifra hvilke gondoler du har og hvor det er plassert i. Så det er litt sånn, du må... egentlig kjenne spillet først for å kunne forstå det ordentlig, så etter du har spilt igjennom en gang, så i slutten av spillet så vil du forstå, åja det var sånn det var, og så spiller du igjen igjen, og da har du mye mer kunnskap på hva du egentlig gjør for noe. For dette problemet med spillet her, det er at i begynnelsen så vet du ikke hva du gjør, og i halvveis av spillet så vet du ikke hva du gjør, og når du nærmer slutten så får du litt peiling på hva du gjør, og da er det for sent. Så ja, litt vanskelig å komme inn i, men allikevel er det et gøy spill. Vel, jeg vil si ja, det er et gøy spill. Det er lett å lære, det er lett å forstå hvordan du gjør ting, men ikke hvorfor. Og det er ganske mye interaksjon i spillet, for det, hver handling du gjør blir bestemt av små båter som seiler rundt på handlingsplasser, og de står da og sperrer for de andre handlingsplassene. Så du må være tidlig ute, du må gjøre det du vil når du vil, hvis ikke så kan du miste en sjanse, og du må passe på hva de andre foretar seg hele tiden, for det, de vil gjøre alt det de kan for å blokkere det. Det må du bare tro på. Og det som er litt gøy med spillene er at du må alltid være forberedt. Men, som sagt, så er det litt vanskelig å forstå hvorfor du gjør ting. Men hvordan du gjør ting, det er veldig enkelt å forstå. De forskjellige handlingsplassene gjør forskjellige ting. Her kan du for eksempel kjøpe et gult bygg. Her kan du sette ut gondoler ut i forskjellige plassene. Her kan du få inntekt fra butikkene dine. Her kan du få et hvitt bygg eller kjøpe butikk. Her kan du bygge bygningene dine som du har kjøpt. Og så her kan du skaffe nye gondoler. Altså masse forskjellige ting. Det som er kult da. Det at de båtene her, de kan bevege seg så langt du vil, frem til nærmeste båt. Så denne båten kan gå helt bort dit, for det står en båt på neste felt. Eller denne båten kan gå dit. Eller, si at jeg har lyst til å gjøre den handlingen der, så kan jeg ikke det, for det står en båt der. Det jeg kan gjøre er å flytte den båten vekk først, og så flytte den båten dit, for så gjør den handlingen der. Det koster penger, og penger er stor mangelvare i det spillet her. Men så enkelt er altså handlingssystemet, du må bare ha en ledig plass, som båten kan gå til. Så, det er ikke alltid du kan flytte en båt først for å gjøre det du vil. Så kanskje du bare flytter den dit for å ta penger, eller kanskje du flytter den dit for å kjøpe en butikk, eller noe helt annet på andre siden av brettet. Noen handlinger har flere plasser rundt omkring på brettet, mens andre foregår kun én gang på brettet. Så du må være veldig forsiktig på hvor du setter båtene dine, fordi de kommer til å stå i hinder for neste mann. Eksempelvis sånn. Hvis jeg har lyst på den handlingen der nå, så må jeg flytte først den båten vekk, og så den båten, og så kan jeg gå inn dit. Og det er to båter, og det er masse penger det koster. Det som kan være vanskelig å stå i spillet, det er scoringer. Og scoringer er i form av disse her gondolene. Disse her gondolene, de representerer en figur du har på brettet. Den figuren må stå på riktig øy, og du må ha riktig kort med riktige kriterier for å score poeng i slutten av spillet. Og du kan ikke bruke samme gondol til flere enn ett kort om gangen. Der kommer liksom sperra inn for mange. Hva mente han? Så, eksempel. Jeg har disse kortene her. De gir gode poeng. Denne her gir 2 poeng per gule bygg som er på øya. Mens dette her, det gir da 10 poeng hvis 3 av mine bygg av butikker og glassverk er på den øya og er mine. Begge to gir gode poeng, men det er ikke sikkert jeg kan score begge to. Ta denne øya her for eksempel. Det er Sankar Matteo. Jeg har et kort som sier at hvis jeg har 3 butikker eller glassverk på Sankar Matteo, stående på toppen her, så kan jeg få 10 poeng. Det er veldig bra. Mens den andre sier at jeg får 2 poeng per gule bygning her. Så er det 1, 2, det er 4 poeng. Sier at det ligger flere bygninger her da. Så
De heter flere gule bygninger da. Så det 2, 4, 6, 8 poeng. Det 8 på det ene og 10 på det andre. Det det mye poeng på det spillet her. Men, jeg har et problem. Rundt øya mi så står det en gondol. En gondolier. Han kan brukes en gang. Så sier jeg bruker det kortet her, som sier at jeg får 10 poeng. For hvis jeg har 3 butikker, det har jeg. 1, 2, 3 som oransje. Så kan jeg score 10 poeng. Men da må jeg offre gondolieren min. Han brukt. Så det kortet her, det blir ubrukelig på den øya her. Da må jeg bruke den på en annen øy. Og det ikke sikkert den like lukrativ. Så hvilke kort du trekker, det har veldig mye å si for hva du kan få av poeng. Og hvis du trekker disse veldig sent i spillet, så går det på flaksen. Da vet du ikke hva du får. Da må du bare trekke kort og håpe at det passer med omstendighetene. Men, trekker du tidlig i spillet, så kan du legge bygninger som påvirker hvordan du skår poeng slutt å spille. Ingen garanti selvfølgelig, for det folk kan fort ødelegge. Det står ofte, ja, du trenger like mange butikker som det er skjold i øya. Ok, du ser, det stemmer. Og så kommer en annen mann og setter inn en ny butikk eller noe der, og ikke for å sabotere det, for det vet han ikke, men bare for å gjøre det, kanskje av egne grunner. Så det mulig å garantere at du får det du vil i kortene, men samtidig ser du litt av charmen med spillet og utfordringer. Det jo at du skal prøve å gjøre det beste du kan med det du har, og håpe at de andre ikke ødelegger for det. Spillet handler jo om glassblåsing, og når du lager glass, så blir det mye forurensning. Og forurensning, det liker ikke befolkningen her, og da får du minuspoeng. Poeng er vanskelig å få i spillet her, og når du endelig får minuspoeng, så er det hardt. Men penger er vanskelig å få tak i spillet, og får du masse penger på en gang, så lager du glass. Og da må du offre poeng. Og det litt sånn veldig stor balanse der, hva vil du gjøre, når vil du gjøre det, og hvorfor vil du gjøre det. Men spillet er kult, det er som sagt enkelt å komme inn i, det er bare litt vanskelig å forstå hvordan du gjør, eller hvorfor du gjør ting. Lugano er fra Mayfair Games, men egentlig ikke, det er fra Lookout Games, så komponentene kommer derfra fra Europa og ikke fra forferdelige Mayfair-komponenter som finnes. Komponentene er veldig gode, de føles solide, det er ingen problemer med de, så absolutt et fint spill også. Så Lugano, det funker for de fleste. Det er ikke et tungt strategispill, det er et medium strategispill, så det vil ikke være for komplisert for alle. Det eneste som kan være komplisert er scoringer på slutten. Men hvis du får det til den, så er spillet veldig godt egnet for de fleste faktisk. Så jeg synes det er et gøy spill, som jeg gjerne spiller igjen og igjen. Ok, jeg håper du har fått et godt inntrykk av spillet, eller dårlig, alt dette sånn. Og jeg håper å se deg i neste episode av Brettspill med Takras. Så ses vi.